Hva er det du har med deg, Thomas? Nei, jeg har med meg en vimpel fra laget mitt, Berksøy. Som en, ja, en gave til deg. Ja, veldig hyggelig. Berksøy idrettslag, hvor er vi igjen da? Fosnavåg. I Fosnavåg, ja. Jeg tror jeg ser flere kaker her i dag enn i alle bryllup, barnedåp, konfirmasjoner og begravelser jeg har vært i. Jeg har vært i ganske bra. Har bløde fått drakta med vilje av sted. Stadion løftes når vi skårer mål. Vi sammen når vi er glatt og. Ja. God dag. Hallo, hallo. Synger du det kjempespill og titter, så er det litt sånn at alle kamper lever i sin egen verden. Oh. Hey,